jeg jobbet jo veldig, veldig mange år I Se og Hør, og så tenkte jeg at jeg trengte litt nye utfordringer. Og da var det midt I blinken og sa ja til Aftenposten. Jeg tror for mange så ville nok overgangen da fra ukeblad reportasjer og så til litt mer sånn kritisk journalistikk, at den overgangen ville være stor. Men for meg så ble den rett og slett bare bitteliten. Ikke noe overgang I det hele tatt. Det samme jobben egentlig. Now, pretend like you're holding on so hard because you don't want to leave the country. Look scared. I Se og Hør jobbet jeg jo veldig, veldig mye med å få bildene til å illustrere teksten som stod der. Og jeg helt sikker på at det vil også heve Aftenposten sine saker. Så her har vi en sak. Det masse fine bilder, og det en stjerne som forteller hva liksom, historien Her det også en historie, men det bare grått og svart og hvitt. Så min jobb å ta med dette her, bort hit, og så blir Aftenposten glad. Ja, Even. Du, jeg bare tenkte jeg skulle snakke med deg litt grann om de siste sakene som du har jobbet med. Ja, en god idé. Og så som her, 6 år gamle William Brekke savnet sin mandag. Det jo trist. Det jo fryktelig alvorlig. Dette passende? Ja, de driver jo og leter fælt da. De finner ikke William noe sted, så da leter de rundt omkring. Ja, men altså, det blir litt mye. Litt mye. Litt mye. Ja. Og denne saken her, om behandlingstilbud for alkoholikere, dette en riktig vinkling, synes du? Ja, når jeg tenker alkoholiker, så det det jeg tenker. Full baluba. Baluba, ja. Jeg må bare si at jeg ikke så veldig glad I de gule stjernene som du plasserer rundt om. Nei, bare tone de. Ta de helt vekk. Helt vekk. Ja. Helt vekk. Bare mindre jobb. Ja. Altså, det har jo kommet noen reaksjoner da, på de første sakene jeg gjorde, og det hadde jeg nesten regnet med, egentlig. Men så tenker jeg at altså, det jo ikke jeg som trenger å forandre, det de som ikke selger noen aviser. Det derfor de står og deler ut gratis aviser over hele Oslo. Kanskje hvis du tenker litt grann mer over, altså at du leser artiklen og på en måte får med deg budskap i artiklen før du setter I gang? Absolutt, absolutt. Etter å ha møtt med redaktøren så fikk jeg oppdrag å lage en reportasje med en som heter Arnt Egil Jostal, som har vært fanget av IS I mange, mange år. Og nå har han endelig kommet tilbake til Norge. Det en glassak. Og så opp med brillen nå, for jeg ser øya dine. Få se smil I øya dine! Nå så vinker du! Man må aldri overvurdere leseren. Det kan ikke bli tydelig nok. Nei, nå har det seg sånn at Aftenposten likte ikke den saken heller, så nå har jeg pakket sammen mine saker. Og nå går jeg. Even Sylte, 43, skilt, arbeidsløs. 3 millioner I huslån. Det en glassak vel, det ikke det? Yay! Like blitt!